Mitt navn Wilfred Nordlund. Jeg sitter i kommunal- og forvaltningskomiteen på Stortinget for Senterpartiet. Norge sin suksess har vært at vi har hatt spredt bosetting. Folk som har sett mulighetene og ønsket å ta de i bruk i hele landet. En av de viktige forutsetningene for at folk skal trives, leve og bo, og ikke minst skape verdier som vi i fellesskap deler, har vært at vi har hatt et godt lokalt velferdstilbud. Regjeringen mener at kommuner under 5000 innbyggere, over halvparten av landets kommuner, med titusenvis av dedikerte lærere, sykepleiere og helsefagarbeidere, som står på hver eneste dag for å levere gode tjenester, ikke har framtiden for seg. Skal vi sørge for at det er godt å bo i hele landet, sånn at vi får økt verdiskapninger, er vi avhengig av å gi disse kommunene og disse ansatte mulighet til å utvikle tjenester. Senterpartiet sin motstand mot kommunesammenslåing handler om at man skal ha muligheten til å utvikle sitt tilbud lokalt. Det skal bo folk i hele landet. Vi skal få ta i bruk verdiene som ligger der. Og vi skal skape en felles og bedre fremtid sammen. Senterpartiet sin største satsing de senere årene har handlet om å skape en mulighet for at dere lokalt skal kunne utforme det tilbudet dere ønsker og som treffer deres behov best. En forutsetning for at vi skal få tatt i bruk alle de naturressursene som finnes, at vi skal få skapt arbeidsplasser for fremtiden, at det skal være mulig å leve i hele landet, er at det finnes god eldreomsorg, gode skoler og helsetjenester overalt. Det er derfor en av de viktigste prioriteringene for Senterpartiet de senere årene har dreid seg om å gi lokalpolitikerne myndighet og ikke minst økonomi til å kunne utvikle tilbudet lokalt utifra de lokale forutsetningene. Det er de som bor lokalt som best vet hvor skoen trykker.